Etter at statsbudsjettet ble lagt fram mandag, har vi fått kjennskap til at matprisene kan stige til neste år. Flere utvalgte varer skal få en økning i avgiftene, som kan føre til at mannen i gata må betale mer for maten. For oss vil det jo bli ganske mye mer kroner ut som vi må ut med, og det syns jeg er tullete. I hvert fall de som studerer og har så lite studielån. Og hvis det er sånn utenlandske matprodukter, så er det jo bare bra. For det er jo bra å støtte opp om de norske produktene. Men det er heldigvis noen godbiter som ikke skal bli dyrere. Sjokolade, iskrem, syltetøy og sjokoladepålegg skal ikke stige i pris. Men det skal derimot brus, vann med smak og saft blir dyrere dersom regjeringen får gjennom forslaget sitt på å øke prisene med 7,4%. Enkelte oster skal øke tollsatsen med 277% til neste år. Dette er fordi vi skal verne om norskproduserte varer mot utenlandsk konkurranse. Og tollsatsen for storfekjøtt skal øke med 344%. Alkohol- og tobakksavgiftene vil øke om lag like mye som den generelle prisveksten. Finansdepartementet har regnet dette til en øke på 1,9%. Hei sann, kunne jeg fått en generalløs? Ja. Bruker du snus eller skrå, må du belage deg på en øke i avgiftene på 2,2%. Nå som forslagene til statsbudsjettet er lagt fram, blir det interessant å se hva priser som økes til neste år.